Vormittags wird es dann noch. Die Lichter wird vor uns gehen. Die Vogel kochen nicht, oder? Weg nachher, wie das ist. Das ist ein Pech, der Töcht. Das ist der Sohn. War der Gott der Wiederkommen treffen wir das dann? Kamera. Så hele denne videoen her er jo bare beregnet som en prøve. Så, med mindre det skjer et eller annet under denne kjøreturen, så blir det en ganske kjedelig video. Så hvis du ikke har spesielle interesser, så egentlig bare anbefaler ikke å se mer. Det er ikke stort å skryte av denne videoen. For å se det rett ut, det er ingenting å skryte av denne videoen. Thank you.
Thank you.
helvete. Det kommer en lønn oppdeling på nett. Og det gjør det. Det går ennå. Det går ennå. Håper at det opptaket blir verdt noe da.